Fluefiske er jo helt spesielt og er veldig tradisjonelt og er ekstremt vanskelig å lære. Men det er absolutt den kjekkeste måten å fiske på, mest givende måten, og det er på en måte den ekte måten å fiske på da. Du en ekte fisker hvis du fisker fluefiske. Jeg oppvokst langs elva sammen med min far. Min mor hadde ikke tid til å ha meg på hotellet, så jeg var med pappa ut og fisket laks. Så jeg har mye barndomsminne og fisket egentlig helt siden jeg kunne gå. Og det er vel litt etter at du kommer inn i et sånn fairytale, eller du kommer inn i et lite eventyr der du glemmer alt og klarer å slappe virkelig av det. Nå er jeg jo administrerende direktør for Gloppen Hotel, og da er ikke det mye tid til overs. Men når jeg har tid, så er det laksefiske som står på agendaen. Om jeg ikke hadde trengt å jobbe og ikke hadde hatt noen bekymringer, så ville jeg nok fiske laks hele tiden. Når fiskerne kommer til elven, så får de være med å fiske. Om de får laks, så kan de velge om vi skal røyke laksen til jul, eller om vi skal steikene eller lage sashimi eller sushi eller det som vil være. Nå i sted så tok vi og spikret den på en planke, satt den i bålet for å steike den med pepper og salt på. Så da får du, da vil den gå i stykket veldig enkelt og bli veldig fin og veldig saftig og god. For meg så kunne jeg aldri tenkt meg å ha gjort noe annet enn den jobben jeg har. Den utrolig givende, jeg får møte utrolig mye forskjellige folk. Vi har ca. 1000 fiskere som er innom i året, og vi er et hotell i rivende utvikling som virkelig nyter godt av naturen og det naturbaserte reiselivet. Så det kunne jeg ikke levd uten.